begynner jeg å forsyne seg selv her. Oi, gud, vi skal helst overleve dette her, ikke? Bort i Afrika på savannen lever det 9 vakre løver. Som det eneste kattedyret som lever i flokk, er de sammen når de lever ute, og når de spiser middag inne. En av løvene er Kila. Hun er en mild og kontaktsøkende løve som for 4 år siden fikk Luke og Leia sammen med lederen av flokken, Aslan. Tidlig viste Kila seg som en kjærlig og god mor. Dyrepasseren Olav er den som har ansvaret for løvene og som har fått et nært forhold til Kila. Kila er en kjempeflott personlighet. Hun er snill, hun er veldig mild, hun er veldig uttrykksfull. Du kan nesten se på uttrykket hennes og sånn sinnsstemning hun er. Koser litt, og så godt. Og så godt å kose bak øret. Men for noen måneder siden ble Kila sitt liv snudd på hodet. For med sviktende helse sank rangen hennes i løveflokken. Og dette resulterte i at 3 av de unge løvene fra den andre familien begynte å angripe henne. Hennes partner og lederen for løveflokken Aslan kom henne til unnsetning. For Olav var dette en lei og vond situasjon, siden hun betyr så mye for han. Så hadde det skjedd noe med Kila, så hadde det nok vært ekstra sårt, altså. Og livet skulle vise seg å ikke bli noe enklere for Kila. Kutoppen, et sted der alle kan ferdes. Her finner du tyrefekterne. Den typiske østerrikeren. De minste. De største. Og så har du rockabillyen Sondre. En skikkelig rebell av en geit. Sondre ble født for 1 år siden, 2 måneder etter Elvis sin bursdag. Og etter å ha hoppet ned fra stubben, skulle han vise seg å være en rampete geit. Som stikker til skogs når han har havnet i trøbbel. Som rebeller ofte gjør. Og som har en lei tendens til å sette seg selv i merkelige situasjoner, som å ikke komme seg ut av sitt eget matfat. I tillegg til dette er Sondre også glad i kos, men blir lett litt for ivrig og nærgående, noe som har fått konsekvenser. Nå kan han ikke gå på setra blant folk lenger, fordi at han har jagd ut en del gjester derifra. Dette har ført til at Jeanette har måttet ta et dramatisk og klingende valg for Sondre. I dag skal Sondre kastreres. Ja. Han ble egentlig kastrert i sommer, men så fortsatte han å være litt sånn rampete. Så da skjønte vi at det var et eller annet som ikke stemte helt. Han var litt hormonell, så skal vi ta resten. Hva Sondre tenker om akkurat dette er uvisst. Men det er én ting Jeanette ikke skal tulle med, og det er sveisen. En tøff, tøff i loggen din, hæ? Det helligste av det hellige hos rockabiller. Når så parkens veterinær kommer, klinger det i Sondres varselsbjeller. Den du har Anne Ogle Mosen, da? Og som alle rebeller har også Sondre et svagt punkt som kan benyttes i de mest kritiske øyeblikk. Nemlig sutting av Fing. Og med Jeanette som sutteklut kan parkens veterinær Rolf Arne gjøre det han må så lenge sveisen til Sondre holder seg. Til vanlig i parken seiler det noen fjærklette seilebåter rundt omkring og koser seg. Som de kosmopolitene endene er, lever de over hele jordkloden utenom Antarktis.
Disse fuglene tilpasset et liv i vann ved å ha svømmeføtter og har føttene plassert langt bak på kroppen, noe som fører til en vraltende gang. Så om man født med noen svære pailabber på beina, nok sjøen den beste plassen å være. Men i parken det ikke sommer lenger. Og i det kamera senker seg ned mot vannet, gjør temperaturen det samme. Og på noen sekunder fryser verden igjen. Det har konsekvenser for denne dama. Dette Dolly. Hun har dessverre strandet ute på isen, og ikke alene om det. Heldigvis to av parkens mest erfarne isbrytere satt på saken. En del av endene har satt seg fast ute på isen. Eller jeg tror ikke de sitter fast, det er så glatt ut på der at ikke de greier å komme seg inn. Hvis de fryser fast, så det farlig for dem. Nå skal vi bare ut og så prøve å hjelpe dem i land. De svartnebbete gjessene følger med på dramaet fra sidelinjen. Men isen tykk, og etter å ha strevet seg rundt en svær busk, må jentene tenke nytt. De bestemmer seg derfor for å dra båten på land et stykke for å spare 10 meter med tidkrevende ishaking, slik at de kan komme raskere til unnsetning. Alt for glatt for det, så de glir rundt ut på her. Det sånn som skjer når det blir kaldt, kommer alltid litt overraskende på. Så bare må gjøre for inn. Hvorfor lå vi inn denne veien, da? Med kjærlighet for omveier begir Helene og Rikke seg ut på sin reise. Baklengs plasker de seg gjennom det evige isødet. Men Dolly og de andre må nok belage seg på å vente, selv om hjelpen så nær. Men akk så fjern. Samtidig, et annet sted i parken, sniker Borneo-orangutangen Nala til seg Sana-solen. Før hun blir stoppet. Et annet sted sender hakkespetten Asbjørn et morsesignal ut til hele parken. Samtidig som keisertamarinen Ludvig ikke klarer å bestemme seg for hvilken fruktbit han skal spise. Utover sensommeren var fortsatt situasjonen i løveflokken anspent, og Kila, med sin sviktende helse, ble stadig slappere. Men de tre løvene som plaget henne gjorde det vanskelig for henne å finne roen. Når så Olav åpnet døren ut i det store hegnet, turte ikke Kila å gå ut sammen med de andre. Å kikke ut vinduet har nok litt frisk til minne at før så har det vært litt tøft når jeg nå våger meg ut. Det virker som hun tenker at skal lure på hvordan det blir da. Hei, Kila. Du. Men for at hun ikke skal bli utstøtt av flokken, prøvde Olav så godt han kunne å få henne til å søke sammen med familien sin. Det samme gjorde også partneren hennes, Aslan. Gruer du deg litt ut i dag? Gjør du? Gjør godt du kan. Kom da. Når hun så endelig våget seg ut, ventet Aslans trygge favn på henne. Men senere den dagen, da løvene hadde søkt seg inn igjen, skjedde dette. Denne gangen var det ikke de tre andre løvene, men den andre hannen i flokken, Aragorn. Livredd flyktet hun bak en trestamme, og etter at den store hannløven hadde gått bort, kom sønnen Luke for å se om alt var vel med mamma.
Situasjonen var så alvorlig for Kila at Olav bestemte seg for å skille henne fra de andre. Det at hun nå får mye juling av de andre, det er ikke nødvendigvis det at det er noe galt med de andre løvene. Men jeg tror det er naturens gang og tøffe virkelighet hos løvene, at når det er noen som helsemessig gjenger ned for bakke, så er de andre knalltøffe. Og gjenger det langt nok, så tenker de som sånn at det ikke er livets rett lenger. Det virker jo helt urettferdig, den flotte løva hun er. Derfor er det vondt å se hvis hun nå får en tilværelse som ikke er til å holde ut for. Derfor hadde Olav en stor utfordring fremfor seg med å få Kila tilbake i flokken. Slik Nansen og Amundsen gjorde, hogger Helene og rikker seg gjennom isødet. Jeg tror det er dritende, det gikk tungt. Dolly venter fortvilet på den andre siden, mens redningsaksjonen kjemper mot elementene. Stakkars, nå var det skummelt her. Som regel belønnes høy moral og så hardt arbeid med en premie. Men jentene oppdager at alt strevet ikke gir den store uttellingen som de hadde ønsket. Allikevel gir de ikke opp. Til nå har ikke Dolly sett hva dyrepasserne holder på med, siden hun ikke har øyne i nakken. Derfor blir all hakkingen så skummel at hun automatisk setter av gårde mot land med uante krefter. Og med fast grunn under svømmeføttene venter trygge rammer og en annen dyrepasser. Men Helene og Rikke har fortsatt flere ender de må redde, og ferden har bare så vidt begynt. Bort hos løvene hadde høsten satt sitt potetrykk, og Olav prøvde flere ganger å integrere Kila med de andre. Men gang på gang ble hun avvist. Hennes partner Aslan hadde også etter hvert sluttet å bry seg. Utifra dette fikk Olav en genial idé. Noe som kanskje kunne vende fokuset deres over på noe annet enn Kila. Manneparfume. Jeg tenker jo bare sånn at før det er en ny lukt, så er det jo spennende for deg. Skikkelig dameparfume. Vanligvis så legger jeg ut gode biter med kjøtt. I dag blir det bare luktspor. Du bare begynner en plass, tror jeg. Og til med rosa farge, som du ser. Det er gøy å slippe dem ut nå, så får vi se om det faller heldig ut. Etter å ha trekt seg inn i sikkerhet, slapp han så alle løvene ut, inkludert Kila. Ville de nok en gang angripe henne? Eller ville lukten ta oppmerksomheten? De tre løvene trakk mot Kila. Men det tok ikke lang tid før Olav sin parfyme sev inn i neseborene. Og løvene ble mer opptatt av franske dufter enn den afrikanske løvinnen. Sånn som det nå har blitt i løvflokken, så har det stabilisert seg, føler jeg. Det er mer rolig enn det var. Kilaen får en litt lettere hverdag, der hun ikke trenger å være så redd for å ut, at hun gruer seg for å ut. Det tykker jeg som dyrpasser er veldig bra, og det er jeg sikker på Kila å tykke. Og det har virket, ser det ut som. Heldigvis. Olav var fornøyd med resultatet, og løveflokken så ut til å ha roet seg ned. Men hvor lenge dette ville vare, var usikker. Oppe på kutoppen har rockebillygeita Sondre roet seg ned. Er du vaken? Det var så vidt. Og med litt lokalbedøvelse i bjellene, kan geitenes svar på Elvis gjøre seg klar til å kastreres. Men jeg må ta igjen nå. Men Sondre har fortsatt kontakt med rockabillybjellene sine og kjenner et lite rykk. Var du så sensitiv? På tross av det litt brutale inngrepet, har Jeanette et større verdensbilde der målet helliggjør middelet. Det er jo litt kjipt akkurat nå for han, men det er til beste for han, for da kan han jo være på setra.
Så... av med siste ballen. Ja, får vi prøve igjen. Og med en gang inngrep over, og Jeanette begynner å tulle med sveisen, våkner Sondre opp igjen. Dette var den greieste stillingen å stå. Har du litt, litt kip i formen? Og selv om bjelleklangen borte, fortsatt sveisen urørt, og den kuleste i parken. Og en glad rockabilly kan breke hele veien til matfatet, der de andre kompisene venter. Sånn! Nå Sondre kastrert, så nå kan han tilbake på Sespa sammen med de andre. Håper at han oppfører seg igjen. Det er bra. Og så det bare å hive innpå med mat, akkurat slik Elvis gjorde. Ute på det store og eneste isflaket i parken kjemper Helene og Rikke for å komme seg frem til Annen Jarle. Dessverre går det hele for sent, og Rikke og Helene må tenke nytt. Kvinnesterke plukker de ut den modigste og sterkeste av de alle. Går det ikke bra nå, ser det heller dårlig ut for Jarle. Vi må nødt til å få tak i en annen nå, for ellers så, hvis det fryser på igjen, så fryser vi jo fast. Hvor en idé kommer fra, vanskelig å si, men jentene får brått en visjon. Hold deg fast! 1, 2, 3! Som en flygende hollender svever Jeanette over isen mot Annen Jarle. Og med en stor og rød hollender etter seg, flakser Jarle opp på land. En merkelig, men vellykket redningsaksjon over, og Rikke stor fornøyd. Det gikk bra. 6 jenter på 4 hender og 2 pinner. Men det gikk bra. Så nå slipper vi disse problemene igjen i vinter i alle fall. Og glade kan endene løpe hjem på det kalde underlaget. Oppe hos løvene har Kila sin historie tatt en dramatisk og vond vending. Undersøkelsen har vist at Kila har kronisk nyresvikt, noe som ikke mulig å behandle. På grunn av sin sviktende helse og lave rang har hun nå blitt utstøtt av de andre i løveflokken. For Olav dette den verste situasjonen. Hennes livskvalitet nå etter hvert har blitt stadig dårligere. Det vondt å se når Kila det vondt. Selv om hun ser nok så fjort ut her nå, så har Kila nå en helsetilstand som gjør at vi har tatt bestemmelsen om at vi kommer til å gi henne sprøyte, sånn at hun sovner inn. Og det, jeg kjenner det ikke noe. Det ikke noe gøy. Som et siste måltid gir Olav henne det hun liker best. Et stort stykke hestekjøtt. Kom du ha det? Var det godt? Men det kanskje en erfaring mange her som dyr. Og i en sånn situasjon så ønsker jeg å være greie med dyrene til det siste. Og det vil vi gjøre her. Parkens veterinær Rolf Arne kommer så opp for å bedøve Kila, før han skal gi henne den siste sprøyten. Det bare nødvendighet her, så det jo greit at det gjenger sånn som man ønsker det skal være. Fort, uten smerte for henne.
Da var det ferdig, ja. Mens Kila løper rundt på de evige jaktmarker, venter sønnen Luke på mamma, som ikke kommer. Og selv om det gjør vondt å miste noen man er glad i, ser Olav fremover. Når da helsa er såpass dårlig som hun etter hvert ble, så var det ingen vei uten. Så det her, det er en epoke, et kapittel som egentlig er over nå. At vi må nå bla om og begynne på på et nytt kapittel i løvens historie i dyreparken. Det blir uten Kila, men det er veldig mange flotte løv igjen her som har sin flotte personlighet. Så da ser jeg lyst på det fremover. I dyrenes verden som i vår handler det om å være den man er. Om å alltid gjøre sitt beste. Og om å gi av hele sitt hjerte til de man holder av for.